Ja, Jan Groth, Just for Fun, det... Ja, blir det mer? Og det blir mye mer, vet du. Ja. Ja, vet du ikke mer, eller? Nei, jeg har ikke hørt noe rykter om dere, men jeg vet jo en del om deg. Nei, vi håper på det, men i øyeblikket ligger det stille, for vi har så travelt med andre ting alle sammen. Du en travel mann. Du har skrevet tekstene til Oslo Gospel Choir. Du har tidligere gitt ut 4 kristne solalbum. Ja. Og i dag du her sammen med? Med Aunt Mary. Og det ikke helt uten grunn, for vi jo på trappene med en ny plate, og det 20 år siden sist, altså. Det litt spesielt. Ja. Dere debuterte i 1969. Ja. Og har aldri vært på fjernsyn i originalbesetning. Nei, vi har vært mye hver for oss, men aldri med originalbesetningen av Aunt Mary. Da det jobbet meg på tide, ja. Ja, ja. Hva skal dere spille i dag? Den låta jeg tror vi vel mest kjent for de som kan huske så langt tilbake som 20 år. Nemlig Jimi, Janis and Brian. Tell opp. Yes. Has anybody here seen my old friend Brian Jones? Can you tell me where he's gone? He'd thrill a lot of people, oh, but it seems the good die young. I just looked around, he's gone. Has anybody here seen my old friend Janis Joplin? But can you tell me where she's gone? She'd thrill a lot of people. Oh, but it seems the good day. Yeah, just looked around. She's gone. Yeah.
alle. Utrolig trøkk. Ideen om fortsatt å være en rockegruppe. Vi er imponert, vi gleder oss til CD-en. Takk også for oss. Ja, men kvelden er ung. Det kommer jo...